Skrur av mikserne. Nå er den på igjen. Ja. Det var spennende. Skal vi se, jeg har lyst til å legge på litt ekstra klang her etter hvert. Ja, gjør det. Det går, ja. Ja, ja. Skal jeg skru det av igjen? Nei, det greit. Ja, hei og velkommen til luke 23 av Sønterns julekalender. Det har blitt lille julaften. Lille julaften. Vi gleder oss til Hilde Hummelvold, og til Petter Nome, og ikke minst til Paul Modig Knudsen på TV i kveld. Ja, regner med det blir det. Regner med det. I dag så tenkte vi skulle slå til med noe storslagent, og hva er vel mer storslagent enn The Wall of Sound? Når, vi har jo vært ganske inspirert av denne Phil Spector-juleplata, og Phil Spector var som kjent kjent for sin Wall of Sound. Akkurat hvordan man lager denne Wall of Sound er litt usikkert. Vi tenkte at vi skulle lage den ved å legge på masse ræl, og så legge på klang. Hva er det vi har gjort her? Vi hører på masse ræl, først uten klang. At vi la på det tidligere nevnte melodien fra Feed the World, Do They Know It's Africa på slutten av den låta her, for det passer jo oppå. Er det, jeg tror kanskje de vet at det er Afrika de er i. It's Christmas, do they know it's Christmas time? Men jeg tror du de vet det? Jeg vet ikke, jeg tenker ikke så mye på det. Nei, jeg tror de vet det, jeg tror ikke de bryr seg. Nei, det er det som er, kanskje det som er greia. Det kommer nå oppå det som allerede hadde begynt, oppå wallen av gitar, så kommer Feed the Africa. Strykerne. Skal vi høre på, bare det, eller skal vi høre på bare det, var fint kanskje. Ja, da gjør vi det. Så introduserer vi litt av den andre veggen etterpå. Slutten av luke 23 også. Det var det. Vi ses for siste gang i morgen på julaften. God jul. Eller det sier man egentlig ikke før i morgen klokka 5. Vi har sagt det hele landet. Jeg har gjort det. At vi har de samme klær. At the end of the tunnel and it never goes out. It's the end of the beginning of the end. Something dark now, the future looks bright.